jeg tror du først må tenke på det pedagogiske, og du ser på en måte på hvordan kan dette hjelpe eleven til å lære. At det er den pedagogiske tanken som er ofte den viktigste for lærerne. Ok, hva kan dette hjelpe elevene med, som vi ikke har verktøy fra før som gjør? At ikke du gjør akkurat det samme bare til å bruke KI, for da tenker jeg det ikke noe. Så du må ha, og det har jo lærerne på en måte, de vet jo, de er jo pedagoger, så de vil jo på en måte kunne se om dette er et verktøy som er noe poeng å bruke i undervisning eller ikke. Og så er det litt det etiske også, sant? Og du må tenke både, har du lov å bruke dette verktøyet her, sant? Holde for seg innenfor GDPR-en som vi snakker veldig mye om, sant? Mange verktøy er jo på en måte, spesielt gratisverktøyene, er jo på en måte gratis på grunn av en grunn, at de på en måte bruker elevens informasjon og de tingene, og da har du ikke lov å bruke det. Så det er på en måte mange begrensninger der, så det må du på en måte vite om. Du må kunne forholde deg til regelverket som vi gjør. Det er jo på en måte, så må du kunne skille mellom det lærerne selv kan bruke til å planlegge eller lage undervisningsmateriale. Vi kan ha på en måte velge mye mer selv hva vi har lyst til å bruke, men med en gang du tar med elever, så må du holde deg til helt andre retningslinjer. Og så er det litt teknisk, men veldig mange av disse her KI-verktøyene er jo lagt opp sånn at det er veldig enkelt å ta det i bruk, for de vil at mest mulig skal bruke det. Så du kan jo egentlig stille spørsmål til KI-verktøy, hvordan kan jeg bruke deg på en god måte. Så jeg føler det tekniske nå, det er kanskje ikke så viktig, men det er jo på en måte mer å ha kunnskap hvordan fungerer KI, og hvordan brukes tingene, og så er det etisk knyttet opp til også med ressursbruken disse her verktøyene bruker. Det er jo enorme, for eksempel vannressurser som går med. Så det er jo liksom å ikke bruke en språkmodell som en søkemotor for eksempel, og disse tingene her, at det på en måte, du har en tanke bak det, og synes jeg er viktig når du skal se på bruken.